Vi skal nå se hvordan vi kan finne nullpunkter for lineære funksjoner. Med nullpunkt så mener vi der hvor grafen skjærer x-aksen og funksjonsverdien er null. Dette kan vi gjøre på to måter. Vi kan gjøre det grafisk, og vi kan gjøre det ved utregning. Og vi skal se på begge. Vi tenker oss at vi har en lineær funksjon, og da husker vi at den er på formen f av x er lik ax pluss b. Og funksjonen vi ser under her, den har funksjonsuttrykket 2 ganget med x minus 4. For å tegne den funksjonen her, så kan vi godt lage oss en tabell hvor vi skriver inn noen x-verdier. Vi kan la x være minus 1, 0, 1, 2 og 3. Dette her er verdi vi velger selv. Vi trenger egentlig bare to verdier siden det er en rett linje, men vi tar med noen flere, slik at vi har noen flere punkter å vise til. Det vi gjør da er å ta hver av disse verdiene her sånn, og sette inn i stedet for x i funksjonsuttrykket, og så regner vi ut. Så hvis vi da bytter ut x med minus 1, så får vi 2 ganget med minus 1, som er minus 2, minus 4. Så da får vi minus 6 i funksjonsverdi når x er minus 1. Setter vi 0 i stedet for x i funksjonsuttrykket, så får vi 2 ganger 0, som er 0, minus 4. Det er minus 4 som er funksjonsuttrykket. Og sånn fortsetter vi. 2 ganger 1 er 2. Minus 4 får vi minus 2. 2 ganger 2 er 4. Minus 4 er 0. 3 ganger 2 er 6. Minus 4, det er 2. Og så videre. Det vi har da er at hver kolonne her sånn nå, er da et koordinat, en x-koordinat og en y-koordinat. Så kan vi sette inn punktene da. Ser vi minus 1 i x-verdi, det er minus 6 i y-verdi. Så ser vi minus 4, skjæringspunkt med y-aksen, det stemmer jo bra. Det stemte også når vi regnet det ut. På x lik 1, da er den minus 2. På x lik 2, så er funksjonsuttrykket 0. Og på x lik 3, så er funksjonsuttrykket 2. Og så kan vi da tegne en strek mellom de punktene. Nå har jeg gjort det på forhånd. Det blir litt penere enn hvis man gjør det på frihånd, men i prinsippet så blir det riktig hvis man bruker litt god tid og er nøyaktig med tegningen. Et nullpunkt, det er der hvor funksjonsuttrykket er null. Altså der hvor grafen skjærer x-aksen. Det er det vi kaller et nullpunkt. Så nullpunktet til f av x, det er der hvor grafen skjærer x-aksen. Og det ser vi skjer når x er lik 2. Så det vi gjør da, da leser vi av grafen, så finner vi punktet, så ser vi hva x-verdien er der. Så da, det var ved grafisk avlesing. Vi kan også regne det ut ganske greit. Da vet jo vi at funksjonsuttrykket f av x, det er 2x minus 4. Og vi ønsker jo å finne ut hva er x når funksjonsuttrykket er 0, f av x når dette er 0. Så det vi gjør da, det er å sette 2x minus 4. Når er det lik 0? Ved hvilken x
er dette uttrykket lik 0. Da regner vi ut det som en vanlig ligning. Vi begynner med å flytte det ene leddet over og bytte fortegn, slik at vi får 2x er lik 4. Det er minus 4, flytter over, slik at det blir pluss 4. Da vet vi at 2x er lik 4. Vi ønsker å finne ut hva x er, så da må vi deler vi med 2 på begge sider for å få x alene. Og da ser vi at vi sitter med x er lik 4 delt på 2, det vil si x lik 2. Og da ser vi kommer fram til det samme svaret som ved å lese grafisk. Hvis vi skulle bruke GeoGebra til å løse det her, så taster vi bare inn funksjonsuttrykket direkte i GeoGebra. Så bruker vi kommandoen som heter nullpunkt, så vil vi også få svaret direkte ut der. Så da kan vi nå, har vi sett tre måter å gjøre det på da. Enten ved grafisk avlesning, ser nå linja skjærer x-aksen og leser av x-verdien da. Vi kan regne det ut for hånd, ut fra funksjonsuttrykket. Vi setter funksjonsuttrykket lik 0 og finner ut hva x er. Eller vi kan bruke kommando nullpunkt i GeoGebra. Og slik finner man nullpunkter for lineære funksjoner.